Gode landsmøte. Det stort å være her. Det godt for et stolt medlem i dette partiet og en sittende ordfører, og forhåpentligvis også sittende ordfører etter 1. november, at jeg kan være her og oppleve dette sammen med dere. Det også med en liten uro for valgkampen. De meningsmålinger med unntak av siste uka og den vind som har blåst over landet vårt det siste året har dessverre vært mer blåbrun enn rødgrønn. Og alle vi i dette partiet og i fagbevegelsen, uansett posisjon, må nå brette opp arma og i tida framover på en enda bedre og mer tydelig måte selge denne gode politikken som vi står for. For med en opposisjon i medvind og i tabloid presse som stolte og ivrige systemkritikere, så det ikke støtt like lett å selge de gode sakene. Og vi blir ofte litt på hæla og bruker mye av tida til brennslukking. Men vi kan ikke skylde på dem. Denne jobben må vi gjøre selv, og vi må vise oss fram og gjøre de gode vedtakene. Det mange gode eksempler på det. Denne regjeringen gikk til valg på full barnehagedekning. Det har kommunen ført opp. Barnehageplass til alle for en fornuftig og lik pris. God arbeiderpartipolitikk. Det handler om likestilling. Det handler om arbeid til alle. Det handler om integrering, og ikke minst så handler det om ungas mestring, utvikling og læring. Og så kom da statsbudsjettet med mange gode tiltak, men også mange endringer. Blant annet med en ny utgiftsutjevning, fordelingsnøkkel, der det ble store omfordelinger kommuner imellom. Og i denne her omfordelingen så lå altså den her berømmelige barnehagenøkkelen. Med altså tre kriterier. To av dem jeg jo helt enig i. Den tredje som går på befolkningens utdanningsnivå, den jeg kritisk til. Og spørsmålet da, reflekterer denne barnehagenøkkelen godt nok etterspørselen og kostnader ved barnehageplasser i kommuner? Og vi som parti ideologisk bekvemme med at befolkningens utdanningsnivå skal brukes som kriterie når man skal vurdere hvordan behov det for plasser? Jeg mener nei, og dette et merkelig signal fra vårt parti og vår regjering. Hedmark Arbeiderparti vedtok i sitt årsmøte at utdanningskriteriet må fjernes. Det jeg glad for. For i min verd på flatbygden på Hedmarken, i en kommune med stolt landbruk og industritradisjoner, så viser historien oss at vi har ikke hatt like høy utdanning, men vi har like stort behov for barnehageplasser. Det har kommet mange store menn fra Ringsaker, og nå prater jeg ikke på en Sigbjørn, jeg prater på en Alf Prøysen, og han sier: «Det de ega dumhet som gjør at du kan tro at ingen har så simpel en arbeidsplass som du.» For arbeid skjer med ingen, gå trøst inn i bingen, og trill til rette båra og stell deg tall og spa. Godt valg, folkens.